Ja, folkens, der så dere altså TV-bordet. Men Main Event er jo så mye mer enn bare denne etasjen og TV-bordet. Kom her, skal vi vise dere. Kom igjen. Det en del etasjer. Og her ser vi noen trøndere, for eksempel, som tar ut penger i minibanken. Dette jo veldig spennende. Penger igjen på kortet? Ikke noen penger igjen på kortet. Vi må fortsette ned. Her jo inngangspartiet, sånn stor lounge. Du har check-in for turneringen. Og her kan spillerne få seg noen forfriskninger. Kaffe og vin og vann og whatever. Men så det her inne moroa skjer. Og her, her sånn der røverhjørne. Her står folk og gjør sånne røverhistorier, og her samles kjendisen og... Altså, her samles vi, for vi skal til å spille Main Event, og vi gleder oss. Men altså, den startet jo for nesten 4 timer siden, Lini. Ja, og det mange timer igjen. Så kanskje det taktisk av oss, kanskje ikke. Alle har vi hver vår måte vi velger å gå inn igjennom på. Noen velger å gå direkte til dag 2. Det nemlig mulig, for du kan egentlig bare dra på sightseeing i Bratislava i dag, og så kan du komme i morgen 11:55, og så du klar. Ja, og så sier du at vi litt trege, så jeg mener at vi skal jo faktisk spille i dag. Dere jo tidlig ute, faktisk. Faktisk, og vi gleder oss. Og så må vi inn. Takk, lykke til da, Lini! Tusen takk! Og så det her inne, altså. Det hit Lini skal. Behold! Og det jo dette som Norgesmesterskapet i Main Event. Det her moro er. Og så kjenn på den deilige, svette stemningen som her inne. Det helt utrolig. Her har folk kommet rett fra lange flyreiser, ikke tatt seg en dusj, satt seg rett ned ved pokerbordet og bruker det som et... Ja, bruker det rett og slett mot de andre. Men vi kommer tilbake, og så skal vi ha noen gode ord med noen gode pokerspillere, hvis vi finner dem. Har vi funnet krembordet. Det dette som burde være TV-bordet. Altså, sjekk den line-upen med folk vi har her, da. Bra bord, gøy bord. Jon, ja. Hvordan går det så langt? Nei, veldig bra start. Kan ikke klage. Nesten dobla. Ja, altså, den jo helt grønn. Det jo rene hulken-stacken du har skaffet deg der. Kan ikke klage. Nei, klage kan du ikke, men du burde bare være jublende glad, for dette ser jo ikke på papir ut som et lett bord heller. Absolutt ikke. Mye gode spillere, så bra start. Ja, så dette jo et kvalitetsbord. Ja. Jeg er ikke veldig fornøyd med bordtekningen, men... Men samtidig, men, det jo... Det har gått bra, så ja. Det jo samtidig en gyllen mulighet til å slå ut gode konkurrenter tidlig. Absolutt, absolutt. Det et godt poeng. Vi må bort her også. Her det noen flere spennende folk som er med. Prøver å stjele min storbind. Prøver du å stjele storbind til Jon? Ja. Det pleier ikke å gå så lett, men vi prøver jo. Må gjøre et forsøk. Ja, men det ser ikke ut som du så hakkende gærlig start på deg, eller? Nei, vi har hatt en bra start, absolutt. Men det å ta storbind hans er stort sett vanskelig. Ja, men... Det greit, en gang skal på konkurranse med Rani CD. Der røyk storeblinden til Jon Kjøtia, men du har en luring bort på lilleblinden der, da. Ja, jeg har det. Får vi se. Det blir nesten TV-bord der nå. Potten her. Altså, floppen hjerteress, spar 9, rutter dame. Oi, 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 nå kommer det til å smelle her. Hva tenker du nå? Nå tenker jeg at vi byr 2100, og så ser vi hva han gjør. Han har veldig sånn strengt blikk hele tiden, så... Ja, vi kan jo ikke si høyt hva han har, men Lilleblind sitter nå og grubler veldig. Det calles.
Da skal vi få gleden av å se et turn card. Det en Clover 2. Check I lille blind. Hva tenker du nå? Tenker hovedsakelig på hvor mye jeg skal bette. $6,500 var budet. Og vi lurer veldig på hva mannen I lilleblind posisjon gjør nå. Han kaster. Og det vises. Open-ended. Men, ja, ja. Hva, fortell. Hva skjedde nå? Hvordan klarte du dette? Nei, altså jeg har jo en hånd som, jeg har jo en god range da når jeg åpner der, og så en høy flopp, og så har jeg bra med equity I hånda, men tror man ofte kan sjekke den tilbake også, men ja, deilig å ta den I hånda og få en pott, spesielt når vi har TV her da. Ja, vi har kun på TV. Det vises klasse, også nede I underetasjen.